Vi fikk jo ikke snakket så mye om det i går, da, men vi har jo ikke sett deg på sånn 4 måneder siden Østersund. Er det så lenge? Det er ganske lenge. Det er november, slutten av november, tror jeg. Så vi har jo gått glipp av ting sånn som Novo Mesto, da, ja. Hvor du tok VM-gullet. Hvordan føltes det å vinne det VM-gullet? Oi, nei, det var et stort øyeblikk for meg, faktisk. Det var det. Man tenker liksom, ja, hvor mange skiskyttere er det som trener i verden og som satser og på toppnivå, da. Og hvor mange som vil være på toppen av pallen, og spesielt på den viktigste dagen som er sprinten i VM, liksom. Og så var det jeg som klarte det. Og det er liksom bare, ja, helt sykt å tenke på at faktisk gikk, at jeg vant det VM-gullet, og ja, det var liksom det perfekte løpet, og alt klaffet. Jeg hadde dagen i løpet, jeg hadde dagen på samme plass, og ja, det, etter en veldig trøblete sesong, så var det veldig deilig, kan man si, da, å få til det. Og da følte jeg liksom at ja, alt, hele sesongen var fullbyrden, da, at jeg hadde oppnådd det jeg ville oppnå, og selv om på en måte jeg ikke hadde gjort det like bra som tidligere, og hadde trøblet litt med både form og skyting og litt forskjellige greier, så hadde, betydde ikke det noe, liksom, når jeg vant til gullet. Da, ja, da var det liksom bare leksjoner på veien, kan man si, for å bli bedre og for å lære mye nytt, da. Så det er litt vanskelig å forklare, men det var en blanding av fryd og lettelse og glede, egentlig. Og du gikk jo litt inn på det nå, men det neste spørsmålet vi skulle stille deg er egentlig hvordan du synes at denne sesongen har gått, da? Nei, det har jo, dere var jo med i, ja, det var jo med på sommer-NM og sesongstarten og Østersund, liksom, og man så jo liksom der at det var noe som ikke stemte helt. Og jeg fant liksom ikke helt ut av hva det var, da. Og så ble jeg liksom, tenkte jeg, ja, det er bare at formen er dårlig, den kommer alltid. Men så kom den aldri, og så jeg følte liksom formen var bra, men at jeg fikk ikke noe igjen for det i løpet, da. Og da skjønte jeg at det må være noe galt, noe fysisk som skjer med kroppen, så da ja, fikk liksom ganske dårlig start vi i Sverige der med kulen og lungeproblemer, og så kom vi oss til Sør- eller Mellom-Europa, da var det bedre fordi det var litt varmere, men kjente fortsatt det var liksom noe som satt der, da. Mm. Og, men så fikk jeg jo orden på det i juleferien. Jeg dro til en lege og fikk liksom noen antibiotika for lungene, fordi jeg trodde jeg hadde en infeksjon fortsatt, da, som hadde til og med vært helt siden september. Ah, ja. Var liksom veldig sånn på lavt nivå. Ja. Okay. Så etter at jeg fikk rense lungene for den infeksjonen, så gikk det mye bedre. Men da hadde jeg jo det voddeskuddet som jeg hadde gjort i en lensreide. Og da, ok, nå var kroppen bra, men nå var hodet ikke helt på plass, da, fordi dere var liksom ventet på dommen, og den liksom, hva var det? Og sånn, jeg tenkte alltid worst case scenario, da. At liksom, ja, tenk om jeg ble utestengt i noen år, eller fordi det er skjøtt et voddeskudd, og liksom, du går der og helt tenker at liksom, kanskje dette er mitt siste skire enn jeg går, liksom. Men jeg visste jo ikke hvordan de skulle håndtere saken, liksom. Så det var ganske stressende de 3 ukene med konkurranse, hvor jeg ikke visste noe av dommen, og jeg gikk egentlig bare ventet. Så ja, men når det var avgjort etter, jeg håper å si før VM, da, eller etter det siste verdenscupen før VM, så kjente jeg liksom, ok, nå kan jeg bare fokusere på VM, og liksom formen er kommet, kroppen funker, vådeskuddet er ferdig, jeg har tatt straffen, og så kunne jeg liksom bare legge all energi og forberede meg best mulig, da, til, spesielt til sprinten, liksom, fordi det var første distansen jeg skulle gå, og det var den viktigste. Ja. Så jeg føler jo da at jeg har lært mye av alle disse hovedfartstrumpene på veien, og så har på en måte sluttresultatet blitt veldig bra, da. Ja. Og med historien så er det jo kult å se tilbake på at jeg taklet liksom den motgangen jeg fikk, og karret meg gjennom det, sleit meg gjennom det, og ga ikke opp, og så endte jeg med VM-gull i sprint, da. En annen ting som har vært litt annerledes fra forrige sesong, er jo for eksempel skytingen din. For i fjor var du jo best av alle. Mm. Og det er jo noe du ikke er i år, i hvert fall ikke foreløpig. Og du gnider. Skift spørsmål å stille ut, ja. For det er liksom, det vi lurte jo på om det er noe som plager deg. Nei,
det ikke sånn at jeg på en måte går og tenker på det når jeg går skirenn, men det jo bare et resultat av det jeg gjør da. Mm. Og ja, jeg følte kanskje at jeg har latt stress og liksom litt ytre påkjenninger komme til meg da, eller liksom påvirke meg på skytingen, og mistet litt den der, det fokuset og den, det moduset som jeg er vant til å ha da. Og så på en måte fant jeg litt tilbake til, det, til starten av VM da, men jeg merker jo at jeg er mentalt litt utmattet, sliten på grunn av alt som har skjedd egentlig. Ja, ikke sant. Og venter egentlig bare på å kunne sette strek etter sesongen og liksom puste helt ut og reloade. Men ja. Også har jeg kanskje følt litt sånn ekstra press på å ta liksom snarvær der, eller ikke snarvær, men liksom knappe sekunder på samme plass siden formen ikke har vært helt topp i løypa liksom, og dratt det litt videre da. Gjennom sesongen, og da, ja, du kan ikke gjøre det skytinga, og da er det en litt dårligere resultat, da. Så jeg har liksom ikke fått helt den tryggheten som jeg pleier å bare ha på skytinga før sesongen. Og det har liksom dratt med seg usikkerhet gjennom hele sesongen, da. Så, ja, jeg tenker bare at etter sesongen som er nå, skal jeg nullstille liksom restarte, da. Og så finne tilbake til god gammel skyteform, for jeg vet jo at jeg kan skyte bra. Som det har visst tidligere, så da... Ja, new year, new me. New year, new me. Ja. Mm. Du har jo nevnt kort til meg også at denne sesongen så har du prøvd å fokusere litt på å gå raskere også. Mm. Litt på formen da. Mm. Føler du at det har gått på bekostning av hvor mye du har trent på skyting? Ja... Jeg vet ikke, kanskje. Men... det er jo liksom det jeg må prioritere. Jeg kan ikke skyte like mye som jeg gjort før, fordi jeg må trene mer fysisk, føler jeg. Og da nedprioritering av skytinga litt, så fordel for å trene mer, med mer kvalitet da, på det fysiske. Og så har jeg på en måte hatt de trøblete fartstumpene på veien, som har gjort at jeg kanskje ikke har kommet helt der jeg ønsker fysisk ennå. Men jeg føler på en måte når ting svarer veldig bra, sånn som vi gjorde for sprinten i VM, så var det et steg over det jeg har vært før da. Mm. Så toppnivået er på en måte blitt bedre, men jeg bare har ikke formen, jeg har ikke grunnlaget til å liksom holde det over lang nok tid da, sånn som et helt mesterskap da. Ja. Eller liksom en 3 ukers periode. Så, og det er fordi liksom, jeg har vært litt syk, jeg har hatt litt trøbbel og liksom ikke hatt hjulet gående gjennom et helt år da. Så det er det jeg på en måte håper på neste år, at jeg bare fortsetter jobbinga og holder meg frisk og skadefri og ikke uten trøbbel da. Og da vil man jo med den utviklingen ha litt bedre form og forutsetninger neste år. Og ja, jeg tror liksom at jeg er inne på spor da, men akkurat i år har vært litt sånn, ikke helt flyt. Ja. Dette er vel din 5. verdenscupsesong? Ja, 4. fulle. Ok. Men jeg gikk noen verdenscup for 4 år siden, eller sånn, det var det første jeg gjorde i 2020. Da gikk jeg på slutten. Ja. Så da fikk jeg på en måte 2 uker med verdenscup da. Ja. Og så har det vel gått. Startet 116 verdenscuprenn. Ja, dere på statistikken. Så lenge vi har gjort statistikken riktig. Jeg fikk noen tilbakemelding av liksom, en Instagram-konto ekstra runde om at den statistikken ikke er helt 100%. Okay. Fordi hvis man, det er noen løp jeg har hvor det er liksom DNS eller noe, da, og den blir tellet med, og så er det noe sånn OL-teller ikke der, eller ja. Ikke sant. Men det er noe rundt der. Ja, ja. Du har bikket 100 kanskje? Ja, jeg tror jeg har bikket 100. Ja. Så, vi får høre med ekstra om det. De har kontroll. Ja, dere kan kommentere hva jeg er godt. Men det vi lurer på i sammenheng med det er hvorfor du hele tatt startet med skiskyting og har gått alle de 100 pluss rennene? Ja, nei, jeg startet med skiskyting fordi det var en kompis som startet med skiskyting. det var kult, jeg har lyst til å prøve. Og så drev jeg veldig mye forskjellig da. Jeg drev liksom med taekwondo med Sindre, og drev med fotball og bendy og ja, alt mulig nesten. Og så var det kanskje det, så jeg hadde liksom et talent for utholdenhet da. Og et talent for liksom fokus og den biten der. Og det passet bra med skiskyting, og så begynte jeg liksom å få en del utvikling der da. Og mestring og glede, og synes det var gøy. Og da... Ja, da var det jo mer og mer skiskyting, mindre og mindre av alt annet, og så plutselig var det bare skiskyting da. Mm. Og når man på en måte er på det sporet, så vil man jo se hvor god man kan bli. Da har jeg ikke lyst til å på en måte gi meg før jeg har nådd toppotensialet mitt, og da, jeg vet ikke, det er et slags drug, liksom. Du liksom, ja,
daglig så får man tilbakemelding og mestring og, ja. Og glede da, gjennom det man gjør. Og så får man også liksom frustrasjon når ting ikke går bra, og så blir man bare enda mer på hugget til å jobbe mer da. Så har liksom bare vært i den steamen, flyten, siden jeg var 16-17 år, og føler fortsatt ikke jeg har nådd toppotensialet mitt da. Så det liksom det som driver meg da, prøve å se hvor god jeg kan bli, og nå har jeg på en måte allerede nådd masse milepæler, og gjort ting jeg ikke kunne drømmet om kanskje, når jeg startet for 15 år siden liksom. Så da, jeg ser på en måte heller ikke at jeg skal slutte med en gang heller. Jeg har jo lyst til å fortsette en god stund. Det tror jeg mange som blir glad for å høre. Men så, ja, det var 15 år siden du startet? I 20... Ja, jeg startet vel når jeg var 10 da, så det blir 2007 da, så det er jo enda mer enn 15, men ja, 17 år siden er det vel nå. Videre på det da, så lurte vi på hva slags rolle familien din har hatt i hele den karriereutviklingen din da, og hele prosessen her da? Nei, mamma og pappa har jo vært veldig støttende hele veien, og liksom når jeg drev med 5 ulike sporter, så kjørte de rundt på trening og mikset her og der, så jeg vet jo, det har sikkert krevd mye av dem, men de har stilt opp både for meg og søskene mine, og jeg måtte aldri fått høre at nei, det kan du ikke gjøre, liksom. Mm. Så det var veldig backen og støttende gjennom alt jeg har gjort, og det har jeg satt pris på. Jeg tror ikke jeg hadde ikke nådd så langt da, uten de selvfølgelig. Og så har på en måte, ja, søsteren min drev med skiskyting, og vi på en måte var en slags duo i noen år, og pushet hverandre, og broren min har vært og heiet på oss, og så jeg føler på en måte at jeg møter støtte da, fra alle kanter nesten. Mm. Og det har vært et veldig bra miljø for meg til å kunne tørre å gå min egen vei da. Jeg tror på en måte, jeg hadde jo sikkert gjort det bra i akademisk eller andre områder, men jeg turte på en måte å gå den retningen, fordi det var det som motiverte meg mest, og så hadde jeg støtten og tryggheten rundt, som gjorde at det ikke var noe jeg måtte tenke meg dobbelt om, liksom, at jeg følte at det var naturlig, og ja, jeg var ikke redd for å mislykkes, da. Så det tror jeg er viktig, at man på en måte heller er motivert for å lykkes, i stedet for å mislykkes. Ja, kult. Kommer hele familien din nå i Hong Kong? Store Sindre og Sara? Store Sindre kommer, lille Sindre sitter der, og så kommer Sara og, nei Sara kanskje, hun er studerer, så hun er jo hun i Trondheim, ja. Men mamma og pappa kommer, og familie kommer, sånn bestefedre, eller besteforeldre, og tanter og onkler, og ja, kompiser. Ja. Man burde jo kanskje oppklare at våre familier kjenner hverandre. Ja, ja. Så jeg kjenner jo foreldrene dine, Tor og Ingrid, ja. Og søskene dine, Sara, og Store Sindre, som vi kaller han. Ja. Og vi alle tre har jo gått på samme barne- og ungdomsskole i 10 år da. Og vi alle tre hadde jo, vi var jo på samme 10-års gjenforening med ungdomsskoleklassen vår nå i, det var vel ja, rett før nyåret da, var det ikke det? Ja. Og så vi lurte også på hvordan den opplevelsen var for deg da, med tanke på ja. Din karriere sammenlignet med noen andre, om det var noe du... På reunion, tenker du? Ja, på reunion. Ja, det var jo hyggelig å møte masse folk man ikke har sett på 10 år da. Så det er jo mer det at det er veldig spesielt, fordi jeg føler på en måte at mitt liv har vært det samme i 10 år. Jeg har gjort det samme. Jeg har satt meg på skiskyting. Jeg har prøvd å bli bedre. Jeg har drept med idrett. Og jeg vet jo liksom, sånn som dere da, plutselig har dere tatt en utdannelse og er i jobblivet, og mange andre kompetenter har gjort det samme. Og jeg føler på en måte at jeg fortsatt er 16-17 år, liksom, da, bare, ja. skjønner, da. Så det er veldig, veldig spesielt, kanskje. De 10 årene har gått veldig fort for meg. Og så kan jeg spørre tilbake, da, fordi jeg vet jo liksom, eller sånn, jeg har jo vært seriøs og satsa siden jeg var sånn 16-17, og når vi har på en måte hengt og vært med på fester uten å drikke og alt sånt der, liksom, hvordan har det vært? Fra dere, tror du. Eller sånn, kan dere snakke om den opplevelsen også? Sånn, å ha en kompis som er på en måte til stede, men også må på en måte ta valg som ikke er helt mainstream og litt sånn. Altså... Har du tenkt litt sånn på det, eller har det bare vært naturlig, eller? Vi har vel, eller så for min del da, så er ikke det noe jeg nødvendigvis tenker så mye over generelt. Jeg tror jeg snakker for alle sammen. Når det er sånn, det viktigste for oss er jo bare å ha deg med, liksom, ja. Så, og da innebærer jo det å med glede tilrettelegge for de tiltakene du må ta. Mm. Så det er, og de tiltakene føler jeg ikke, bortsett fra nå når vi skal være med såpass involvert da, og det er litt sånn smittetiltak og sånn, ja.
Så har vi, ikke det et tiltak som vi har kjent så mye på Nei. Med tidligere anledninger? Man merker jo litt for min del sånn at i alle fall hvis du er sånn hjemme eller det off-season og sånn, mm. så blir man litt sånn, oi shit, nå er Sturle hjemme liksom, vi må passe ja. På å spørre ja. Han. Og, ja. Det er, for det er jo mye sjeldnere hjemme og ja, ja. Available enn det andre ja. Er da. Så ja. Det er jo, ja, det er jo litt ja. Det, og så ja, forsvinner du i åtte måneder på en måte. Også, ja. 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 Ja, det er jo det jeg også liksom føler litt på at, igjen da, jeg har ikke sett dere siden november, ja. Og for meg så er det bare i går liksom. Ja. Jeg føler liksom tiden går så fort, og man på en måte må fokus på rett plass, da, så glemmer man alt annet rundt, og jeg har jo lyst til å treffe dere mye mer enn det jeg på en måte gjør, da. Men ja. Liksom, det blir jo kun liksom på sommeren og våren og høsten, liksom. Ja. Det er mulig, og på vinteren blir det jo vanskelig, så ja. Det er jo liksom, ja, det er en balansegang, liksom, hvor mye man skal tilrettelegge. Fordi jeg vil jo ha et vanlig liv også. Jeg kan ikke på en måte gå all in og bare bo hjemme og ikke gå ut døra liksom, og kun trene og spise og sove. Mm. Så jeg tror det er viktig at man finner en balanse der. Og, ja, det er i hvert fall veldig lettere når man har kompiser som dere, da, som vet at det er ikke så lett liksom, bare å kaste seg rundt og gjøre ting. For det har vært litt snakk om Tarjei, at han kanskje skal legge opp om ikke så alt for lenge. Og har kommentert på at det er en stor påkjenning, hele livsstilen da, sånn som du nevnte nå. Så lurer vi på ja, hvor mye du føler at du offrer, og hvordan det føles og hvor krevende det er da, for deg. Ja. Nei, altså jeg føler på en måte ikke at det er noe offer når man på en måte gjør det frivillig. Og jeg gjør ting fordi jeg har lyst til å bli bedre. På en måte, jeg har lyst til å nå målene mine i idretten. Og liksom det å ikke dra ut på byen, eller droppe å dra på kinofilm for at vi ikke blir smittet. Liksom, og sånn. Det er jo ting jeg hadde lyst til å gjøre, men jeg gjør det ikke, fordi at jeg ser at konsekvensene kan påvirke idretten i feil retning. Da. Og så får jeg heller mer glede på andre ting. Da. Altså, jeg får vært ute og reist, jeg får kjent på hvordan det er å være toppresultatør liksom, fysisk, mentalt. Og gått foran tilskuere og prestert og liksom, ja, jeg får på en måte gjort masse ting som ikke hadde vært mulig da, hvis jeg ikke hadde tatt de offrene da, på veien. Og da blir jo på en måte alt verdt uansett. Men det er jo, altså, det er jo av og til man på en måte tenker at jeg skulle ønske jeg bare hadde en 9-4 jobb, og kunne ta helg på fredag etter jobb, og bare ikke tenke på at det jeg gjør nå vil påvirke resultatet av liksom, lønna mi og hele karrieren min, da. Ja. Men at jeg faktisk får pause, da. For det er jo det at det går jo kontinuerlig et kjør, da. Fra, ja, nesten fra starten av mai, da, til slutten av mars, og så er det på en måte litt pause i april, men det er veldig konsekvenstekning, og alt du gjør har en konsekvens, da. Selv på de fridagene du har, så har det en konsekvens hva du gjør. Altså, igjen, da, dra på en kinofilm, liksom, det er jo lav sjanse for å bli smittet, men blir du smittet, så er jo det en uke uten trening. Mm. Så jeg tror liksom det er det man setter pris på når man legger opp, at man får mye mer frihet til å gjøre det man vil, og ha et mer vanlig liv, da, egentlig. Har du noen gang helt fri? nei, jeg har jo egentlig ikke det. Men liksom, man kan jo si at i april måned har jeg mer fri. Da har jeg så å si helt fri. Jeg får med tanke på trening, men det er jo liksom, du skal jo ikke bli skadet. Eller få noe sykdom. Det skal du uansett ikke, det, uansett hva slags liv du lever, men for meg er kanskje konsekvensen av å, hvis jeg kjører snowboard da, i fjellet og brekker foten, så har jeg ikke en sykemelding som dekker lønnstapet mitt. Da. Da er det jo sesongen, det er jo kun prestasjonsbasert. Ja. Så du tenker jo sånn sett litt mer konsekvens i friperioden også, men ja, det er jo en del av gamet. Det er jo å finne balansen som man takler. Jeg føler jeg har funnet en bra balanse nå. Når du snakker om balansen du har funnet, så det må jo gå veldig mentalt på en måte. Mye ja, krevende mentalt. Så jeg lurer på om du driver med meditering. Vi vet at du har gjort det tidligere. Om du fortsatt holder på med det. Ja, jeg bruker det litt her og der, kan man si. Brukte det en del før VM spesielt, for liksom kom inn på spor igjen da, og brukte det også med det vådeskuddet en del for å liksom prøve å nullstille og komme over de
følelsene der, men... Kan jeg spørre hva du gjør da, når du mediterer? Nei, jeg sitter kanskje i senga eller på gulvet eller sånt, med beina i kors sånn, og så kanskje har armene sånn, og så lukker jeg inn og bare puster inn og ut. Og bare prøver å fokusere på pusten da. Så har jeg kanskje en timer på 10 minutter eller sånt, og når man sitter i bare 30 sekunder med det, så begynner du allerede å tenke og komme i tanker, og så må man enten aktivt pushe vekk tankene, eller liksom la de komme og fare naturlig da. Så det er liksom det jeg prøvde å bare prøve å holde fokus på pusten så mye som mulig, og det er det jeg har gjort hele tiden. Jeg har ikke gjort noe videre teknikker, det er bare fokus på pusten, og så trener man på en måte opp fokus, og det er jo det som er det viktigste når jeg kommer på standplass, at jeg har, at jeg klarer å aktivere fokus da, at jeg klarer å gjøre de tingene jeg skal gjøre for å skyte 5 treff da. Ja, jeg leste jo en kort spalte i, det var vel Aftenposten, angående mentale forberedelser dere har og ja, folk på VM-laget. Ja. Så litt i sammenheng med det og det du nettopp snakket om, hvor viktig er det på en måte det mentale når du kommer på standplass da, og hvordan får du det til å sitte, hvordan sitter det ikke? Nei, altså, jeg tror jo, man kan jo gjøre det bra uten å ha gjort de mentale forberedelsene, men personlig så liker jeg på en måte å ha sett for meg hva jeg kommer til å møte, og ha på en måte 2-3 ulike planer i hodet mitt da, som jeg på en måte kan gå for da. Og fordelen med det er at når jeg da kommer i situasjonen hvor jeg må ta et valg, så har jeg på en måte tenkt over på forhånd da, okay, ja, hva jeg skal gjøre. Og jeg trenger på en måte ikke bruke energi og kapasitet på å velge der og da, men da bare går jeg for den planen der og den planen der. Mm. Og så, spesielt på skyting også, at man på en måte har gått gjennom hodet litt sånn hvilke følelser man vil ha, hvilke tanker man vil ha i kroppen da. Så gjør det mye lettere å finne til det fokuset når man skal prestere, enn når man kommer inn og på en måte ikke har noe peiling på hva som skjer nå. Selv om du har vært på trening og skutt 5 treff før, så det er noe eget å gjøre det i World Cup foran en tribune, liksom. Og da ha tenkt gjennom hvordan man skal liksom, tilnærme seg den situasjonen på forhånd, tror jeg er veldig lurt da. Du spiller jo mye gitar. Du har vært med i vloggen også. Ja. Og det er vel noe du har holdt på med lenger enn skiskyting? Nei, faktisk ikke. Ikke? Nei. Ja, ok. Jeg startet når jeg var 12, faktisk. Ok. Det er close, da. Ja. Nei, men var du med på spørsmålet, eller skal jeg bare svare? Ja. Nei, jeg startet med gitar når jeg var 12, fordi jeg husker at jeg spilte Guitar Hero hos onkel, og det var veldig kult, så da at jeg startet å spille gitar, men jeg prøvde å komme inn på musikkskolen i Bærum, da. Ja. Men det var så lang venteliste, så jeg endte bare med å få en gitarlærer som bodde i samme gate, som privat, da. Og så hadde jeg han et par år, og så hadde jeg en annen gitarlærer. Det var faktisk 2 gitarlærere som bodde i gata mi, så jeg byttet den andre litt. Og så har jeg bare spilt for meg selv sånn, siden jeg var sånn, ja, 15 kanskje, på YouTube og sånt da. Men litt morsomt, fordi når jeg begynte på videregående, så fikk jeg mail av musikkskolen at jeg var kommet inn. Nei! Men da tenkte jeg, ja, kanskje jeg kan bytte til et annet instrument da. Så fikk jeg byttet til piano, så gikk jeg litt på piano i 3 år da. Der, prøvde å lære meg sånn grunnleggende greier. Så, men det er gitar som er hovedinstrument. Ja, for du har jo med deg gitaren din nesten overalt. Du reiser rundt på verdenscupen. Og i sammenheng med det så lurer vi på hvor mye musikken betyr for deg da, siden du har den med deg overalt? Ja, nei, hva skal man si? Jeg føler ikke at jeg kan kvitte meg med musikken da. Sånn sett er jo på en måte musikken viktigere enn idretten for meg da. Jeg føler det er noe på en måte jeg kan ha livet ut. Idretten er jo også noe du kan ha livet ut, men ikke på toppnivå. Det er jo en slags best før dato da. Mens musikken tror jeg nesten bare eldes sånn som vin, det blir bedre og bedre. Så ja, det er jo noe jeg liksom her, jeg føler det er en del av min personlighet, da, og spille gitar på en måte er noe som gir meg veldig mye ro, og ja, bruker det veldig til å koble av, da, og forsvinne i egen verden, så jeg er på en måte ikke helt der at jeg tenker jeg skal bli artist og slippe sanger og sånt, men spiller for min egen lykke, kan man si, da, og synes det er behagelig og deilig, og ja, jeg er på et fint sted med liksom, musikken, føler jeg. Mm. Har du lyst til å bli artist når du legger opp skiskyttingkarrieren? Som Mats Hansen-artist? Ja. Nei,
altså jeg skal ikke se bort fra altså det er ikke sånn at jeg legger det helt vekk at jeg liksom kan ta en fot innenfor den det yrket der, men det er jo ikke noe jeg kommer til å satse på, tror jeg. Men vi får se. Altså nå er det fordi jeg ikke har tida til å på en måte spille med andre, men jeg har jo på en måte lyst til å kanskje når jeg legger opp da, begynne å spille i band liksom på hobbybasis, så plutselig hvis man på en måte ser at shit, dette her er jævlig fett, så kan man kan du sensurere det, så kan man liksom ta det steg videre da, men det er på en måte ikke, jeg føler jeg på en måte når målene mine i idretten, og da har jeg ikke det behovet etter å oppnå det samme i musikken da, du skjønner. Du har jo også, med tanke på fremtiden etter karrieren, skiskyttekarrieren, så har du jo tatt opp, eller du går jo på et studie nå. Ja, det var litt det vi skulle høre da, hvordan det, den prosessen funker for deg ved siden av skiskyttekarrieren da. Ja, nei, jeg har jo prøvd å kombinere det før, og sånn før jeg på en måte kom på toppnivå, så var jo det viktig å få penger fra lånekassen, sånn at jeg studerte for å på en måte få det lånet da, og stipendet. Og så har jeg på en måte gjort det bra nok til jeg ikke trenger lånet for å overleve, og da har også motivasjonen for å på en måte faktisk studere droppet litt da. Men jeg følte på en måte at, eller jeg følte en periode at jeg tok vekk fokus fra det viktige idretten, og at liksom, jeg føler at det krever veldig mye mentalt da, å være skiskytter, og spesielt med skytinga, og i hvert fall det fokuset jeg har, at jeg prøver å bli bedre på alt, da får jeg på en måte ikke et øyeblikksro nesten, og hvis jeg da skulle det, liksom, brukt timer på studier i stedet for å bli bedre i idretten, så vet jeg med meg selv at hvis jeg ikke hadde nådd målene mine i løpet av karrieren, så hadde jeg liksom angret på at jeg ikke brukte mer tid på det da. Ja. Og det var litt derfor jeg la jo vekk skolearbeidet rett før jeg kom på landslaget da. Og liksom gikk all in egentlig fra sånn januar i 2020, og så begynte jeg å gå verdenscup i mars 2020 da. Og den boosten måtte med ekstra mental overskudd, den tror jeg på en måte er viktig da. Så derfor har jeg på en måte ikke prøvd å ta opp studiene før nå da, når ting har på en måte roet seg litt. Og så kan du ikke si at jeg har tatt opp studiene, for jeg har jo ikke studert noe nå, ennå. Nei. Men jeg har på en måte bare sikret meg en plass, og ja, fått stopperstatus, og så planen da, eller tanken er at etter sesongen, at jeg åpner boka og leser skippertak, på en måte, og prøver liksom å konte på noen fag da, som skal være i august da, konteeksamen. Så vet jeg liksom ikke om den planen er gjennomførbar i praksis, eller om jeg merker liksom etter sesongen at jeg ikke gidder eller har overskudd til å mobilisere der da. Så det er nesten noe jeg må se an når vi kommer til liksom april, om jeg, ja, hvordan status er på hodet. Men frem til nå så har jeg ikke følt at jeg har hatt nok tid og overskudd til å studere og ta noen fag. Så ja, vi får se hvordan det blir, men jeg håper jo at liksom, jeg skal jo legge opp en dag, og det hadde vært fint å ha liksom noe å falle tilbake på, som ikke er kun rockestjerne, liksom. Mm. Så, ja. Lykke til på kontingen. Ja. men til slutt, utenom å studere når sesongen er ferdig, hvilke andre planer har du nå som off-season kommer? Ja, jeg har faktisk bestilt ferie til Kreta. Oi. Så jeg og Sandra skal dit i april. Koselig. Ellers så har jeg vel bare planer om å slappe av og ja, gå litt på ski, gå litt på toppturer, henge med venner, dra på fest kanskje. Det er bursdagsfest. Ja. Så det er liksom bare sånne ting man ikke får gjort i løpet av sesongen da. Så jeg gleder meg også kanskje til å liksom feire VM-gullet skikkelig da. Det må vi få til. Det må vi få til. Mm. Kanskje en liten prosecco-flaske på børsjegget. Ok, nei, men takk for at du fikk svart. Ja, tusen takk for at du stilte opp. Det var veldig kult.